Arnstad. President, jeg må i sannhet si at det er mye underlig med dette kuttet. Nå sier da statsråden at dessverre må vi prioritere. Og da erkjenner jeg jo da at vi prioriterer altså ned noe av det som er noe av det mest høyteknologiske og fornuftige vi driver med, blant annet romindustrien. Men samtidig så sies det jo i budsjettet, så priser den jo industrien, den delen av industrien opp og ned. Og så var den da kutt, og han har også varslet også at det kan komme fremtidige kutt i industrien. Det er det ene som er underlig. Det andre som er underlig er at den da kutter i forkant av den brede strategien som man skal få når det gjelder romindustrien, som kunne ha gitt et grunnlag for hvordan veien videre skal utformes. Statssekretæren til statsråden sier at erkjenner også at den lavere deltakelsen kommer til å gi færre kontrakter til norsk industri. Ja, at regjeringen med åpne øyne kutter i tiltak, men de har ingen konsekvenser. Jeg vet ikke hvilke konsekvenser det faktisk vil ha. Det eneste de prøver å gjemme seg bak er at du setter opp imot midler til Sør- og Vestlandet. Men dette er jo også midler som leverandørindustrien er svært opptatt av. Og spørsmålet er, hvilke konsekvenser vil det få? Har regjeringen foretatt noen beregninger av det? Statsråd Mæland. Ja, president, det er faktisk sånn at vi skal delta i like stor grad neste år som det vi gjør i år. Det foregår ingen kutt for neste år. Det vi har varslet er at deltakelsen i den frivillige programmet til ESA fra 18 vil bli redusert. Det har vi vært tydelige og ærlige på. Som jeg sier, dette er tøffe prioriteringer. Vi må nå gjøre noe for å motvirke akutt situasjon knyttet til arbeidsledighet. Så gjør vi noe for å møte omstillingsbehovet i næringslivet i hele landet. Og vi har også brukt ganske mye krefter på å la SSB gjennomføre virkemiddelbruken vår i Innovasjon Norge, i Forskningsrådet. Og det er de store landstekkende programmene som også treffer romindustrien som dekker de målene vi har best. Da er det de vi har satset på. Så skal vi delta i ESA, vi skal fortsatt ha en stemme der, vi skal påvirke programmene, og vi har retur til de programmene. Og vi kan oppnå retur ved også å benytte andre virkemidler, både i Norge og i EU.